Da, ra, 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 da, da. Fullfør i kommentarfeltet. Hei peeps, i dag så skal vi atter en gang gjøre litt narr av følgerne mine. Jeg ba nemlig dere om å kommentere en av deres flaueste minner, og dette er hva dere kom med. Og det her er veldig gøy. Oh my god, det her er supergøy. Jeg så ikke det. Og nå blir jeg kjempeflau. Fy faen, nå blir jeg flau. Ok. Gud, så jævlig klein jeg blir nå. Men det er bare kjempegøy. Men husker dere at jeg fortalte i en video at jeg hadde gått og lagt meg på rommet til min roomie etter et one night stand, fordi jeg ikke ville våkne opp med han dagen etterpå. Ikke fordi at det var noe med han, men fordi at jeg synes det er litt sånn kleint og sånn av og til. Og så spurte jo jeg dere om kleineste minne på Instagram. Da skriver han. Jeg orker ikke det her. Og da skriver han, våkna en gang i en seng hos en jente, helt alene. Da hadde hun gått og lagt seg i senga til roomien. Fordi det som var så gøy var at når jeg så den her, så jeg ikke på navnet, men jeg tenkte bare sånn. Fordi da hadde jeg tenkt å si sånn, den jeg skal lese opp nå, der er det motsatt meg, fordi jeg var den som gjorde det. Og så ser jeg at det er han som har, Gud, betyr det at han ser på videoene mine? Det orker jeg ikke. Nei! Jeg orker ikke! Jeg ble helt stressa der. Guriland. Ok, let's move on. Jeg gikk bort til feil person og trodde det var mamma. Skal jeg si deg noe? Det har jeg også gjort, ikke bare i en alder av 3. Men det har også skjedd i mer våknere tilstand, holdt jeg på å si. Jeg var 13 år eller noe, husker jeg. Og så så jeg en dame på Kiwi som lignet på mamma. Så sa jeg, hei mamma. Så var det ikke mamma. Mamma fortalte også at jeg drev og gjorde det som barn. At jeg klapset mannfolk på ræva og spurte om de var faren min. Jeg vet ikke om det er gøy eller trist. Å se foreldre pule. Jeg synes så synd på dere som har fått oppleve det her. Hva gjør man? Det er jo liksom ingen, man får jo ikke fjernet det på noe vis. Skulle gå forbi crushet opp en trapp, så trynet jeg i trappa. Vet dere hva? Det er liksom den ene gangen du ber kroppen din å ta seg sammen, det er når du går forbi en person du synes er fin. Men da blir man så jævlig nervøs at man driter seg ut. Da jeg trodde jeg hadde på bind, men hadde ikke det. Hadde på lyseblå bukser. Nei, blødde du gjennom? Jeg skjønner at det er helt kriseflaut. Ja, shit happens på en måte. Men jeg skjønner det når man er sånn 12-13 år at det er dritkleint, at verden går under. Blør du gjennom, og noen ser det, så er det glemt dagen etterpå. Jeg lover. This girl has some attitude. Jeg sendte feil til hele klassen at jeg var the whole meal and not just a snack. Og der skal jeg begynne å si, I'm not a snack, I'm the whole meal. Hvorfor hørte det som en sånn country road? I'm the whole meal, I'm not a snake. Jeg sendte nudes på grunn av dårlig selvbilde og elsket når kåte gutter ga meg oppmerksomhet. Dette er jo faktisk en skadetilstand som å kutte seg selv. Og det er å sende nudes eller å ha sex. Man gjør det jo, som du sier, på grunn av dårlig selvbilde. Jeg synes det er veldig trist, fordi det er noe du aldri kan ta tilbake. Følelsene dine styrer dine handlinger, og det er kjempedumt. Jeg jobber med det en dag i dag. Får jeg det til? Nei! Trodde jeg var alene hjemme, så jeg fingret og stønnet drithøyt. Var ikke alene hjemme. Nei! Altså, det å fingre og alt sånt der, det er jo ingen som hører det, men det er når du begynner å stønne, og den der har jeg også slått meg på. Det har vært sent på natta, og så har jeg fingret eller whatever, og så har jeg fått orgasme, og så har jeg bare... Ikke sant? Og så plutselig så hører jeg at dodøra låses, og det er bare, ja, der gikk noen forbi rommet mitt, men så har jeg ikke hørt noe. Det er ingen som har sagt noe, så er det sånn, var jeg egentlig så høylytt? Eller er folk redde for å konfrontere meg med det? Bæsjet på meg under sex? Ja, det kan skje. Skjønner du, det er dritkleint. Kunne prøvd å gjort noe gøy ut av det, og det er bare sånn, nå er det din tur! Hele livet mitt, ja, er en kleint minne. Jeg føler den, prøver å komme meg ut av det kleine minnet. Jeg var på klassebesøk, så prompet jeg, og hele klassen hørte det. Det er jo liksom ikke det første du vil gjøre når du skal besøke en ny klasse. Så sånn er jeg til vanlig. Jeg går ut og promper. Jeg husker i fjor crushet jeg på håndballtreneren min, som er over 30. Utrolig kleint. Skal jeg si dere noe? Det er, altså det å
crushe på noen, det ikke kleint. Jo, det kleint hvis du 50 år og crushe på en 10-åring, det kleint. Da kan du være så snill. Dropp det. It's never gonna happen. Det så vanlig å crushe på en lærer, eller en trener, eller en person som en autoritær rolle i ditt liv, da. Det kommer ikke til å skje noe. Eller det finnes jo disse lærerne som Jeg kastet opp på Jysk. Jeg orker ikke. Håper jeg du fant et eller annet sted du kunne gjemme deg bort eller noe. Kaster opp i en seng. En gang var jeg hos en guttevenn, så kom crushet mitt hjem til han når jeg var der. Men jeg bare lurer på, dere crusher på en fyr fordi at dere antageligvis vil inn i et forhold? Da må dere jo kunne klare å være rundt hverandre. Come on, barn! Vis som guts, hva faen? Jeg og nabogutten så hverandre i vinduet når jeg skiftet. Han var 15 og jeg 12. Da det bare jeg som ser for meg sånn, the girl next door. Det Taylor Swift. Hei, hello. Ja, da har dere på en måte hoppet over alle disse tavlene med tekst. Begynner rett på nude. Sånn ser jeg ut. Take it or leave it. Jeg nynnet på en sang, og da jeg rundet et hjørne, så sto det en dame og kikket rart på meg. Det der har hendt meg også, men vet dere hva jeg gjorde da? Jeg husker ikke om det var på bussen, eller på trikken, eller hva det var, men jeg satt og nynnet på en sang. Da hadde jeg ørepropper, og så når jeg så opp, så var det en som så på meg, og da så jeg tilbake, og i stedet for å bare holde kjeft og vise at, å, det her var skikkelig flaut, så fortsatte jeg bare. Det akkurat som at når du faller, så hvis du reiser deg opp fort, så blir det sånn, haha, hvis du bare blir liggende og le av det, så det bare gøy. Så jeg bare fortsatte, jeg går inn fra friminutt, og vennen min tar hånden min på revva til læreren, og jeg fikk anmerkning. Jeg hadde sikkert kunnet gjort det samme. Du er kul. Det et kleint minne. Da jeg kalte læreren min mamma med et uheld, det tror jeg veldig mange har gjort. Jeg har også gjort det. Mamma, nei. Og så begynner alle å le, og så det sånn, ok, get over it. Datt i trappa midt i kantina med nudler over hele meg, og klarte ikke å komme meg opp. Nei! Og så med nudler fikk det hele vannet over deg. Når jeg skulle klemme en av lærerne mine, men han bare gikk bakover, kleit. Og i alle dager. Altså, jeg skjønner jo at man skal ha et viss avstand til elevene sine. Men det går da an å gi en elev en klem! Jeg ga en lapp hvor snappen min sto til crushet, og så adda han meg aldri tilbake. Har skjedd. Fikk ikke opp hotelldøra når jeg skulle på do i syden, så jeg tisset utenfor døra. Ja! Må man på do, så må man på do. Jeg har også tisset på meg på vei hjem. Det er veldig kaldt. Rush-trafikken på Hamar. Til dere som fra Hamar, stemmer dette? Jeg løp etter pappa og tok hånden hans i syden. Det var ikke pappa. Blødde gjennom på stolen til crushet mitt. På skolen. Å, Gud. Nei, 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 nei. Det blir som da jeg tisset på stolen, men jeg hadde gitartime. Det var... Oi, oi, oi. Det var forferdelig. Spyttet grøt på en fyr fordi jeg begynte å le. På den tiden var vi ikke så gode venner. Å, det er kjempegøy! Å, Gud, det flaueste som finnes, tror jeg faktisk, er når du drikker eller spiser, og så bare altså, spytter du mat. Det er fordi det er så nasty, men det er så gøy samtidig når du ikke har noe med deg å gjøre, da. Jeg snakket dritt om læreren min til en venn, og så sto hun bak meg. Ei, ei, ei. Man skal aldri snakke dritt på deres territorium. Når jeg sa jeg greide 40 armevinger, så skulle jeg vise det. Jeg kan ikke ta 40 armevinger. Det da, man skal være forsiktig med å skryte på seg ting, fordi at plutselig så kommer det opp et punkt hvor du kan motbevise det, og så klarer du ikke å motbevise det, og så er du dritig der ute. Nipplene mine syntes gjennom den hvite t-skjorten min, og læringspartneren min fikk ståpikk. Oi, alle dager. Men jeg har faktisk hørt at gutta boys ikke klarer å styre det der. Sikkert kanskje til en viss grad, da. Da hadde jeg vært gutt og kjent at nå begynner det å skje ting, så hadde jeg gått ut av rommet, tror jeg. Jeg nøys mens jeg hukka med crushet. Snør overalt. Det var som da jeg lå og se vippeteknikeren min, og så ler jeg, så jeg sånn... Altså, får jeg snør. Jeg kjenner en sånn snørklump som bare... Og jeg bare sånn, ha, hørte du det? Hun bare, ja. Jeg bare, ja, ser du noe, ser jeg? For jeg var jo øya, jeg hadde jo øya igjen, så jeg kunne jo ikke se. Søsteren min kom inn mens jeg så på porno. Ja, det er en av grunnen til at jeg er glad for at jeg ikke har søsken, fordi jeg har alltid fått privatliv. Jeg spurte kjæresten min om å kose meg i håret. Ikke visste jeg at han var litt kåt, så han koste på feil. Koste han på håret der nede da, eller? Trodde jeg var alene, slapp en god promp og fant ut at det satt tre folk bak meg. Det er det verste, i hvert fall når du går
går rundt og hører på musikk. For da hører du ikke selv at du promper, du bare liksom vet det. Og så snur du deg, så jeg bare sånn, åh faen. Jeg skulle klemme kjæresten min, så satte reggisen seg fast i genseren hans. Hva i alle dager? Åh gud, det minnte meg faktisk om på ungdomsskolen. Så var det en gjeng populære gutter. Jeg var så langt ifra populær som det går an, men jeg kom inn på, vi hadde en samtale eller noe, jeg og en jente med disse her guttene, og så kom vi på gli, og jeg tenkte bare sånn, yes, nå vet du, nå liker de populære guttene meg, og så skulle vi gi hverandre en klem, og så havna hele foundation-fjesen mitt på genseren hans, og da var jeg hatt deg igjen, så det var sånn, nei, åh, er det mulig? Jeg var på do hos en som ikke hadde låst på døra, så kom broren inn mens jeg satt der. Altså, det er det verste, hva slags psykopater er det som har en do uten en nøkkel. Altså, selv om jeg er alene hjemme, så låser jeg døra og setter på vasken. Altså, det er helt sjukt. Det er så teit. En gang trodde jeg at jeg skulle fise når jeg var liten, fant jeg ut at jeg måtte bytte truse. Jo! Snappa med en fyr for noen dager siden. Han sendte dickpick. Neste dag blokka han meg. Jeg er omvendt. Om en fyr adder meg på Snap, eller jeg adder noen på Snap, og han sender meg dickpick, så blokker jeg han. Bye! Den gangen jeg kjørte ut for en låvebro når jeg øvelseskjørte, gikk overraskende bra. Oi, shit! Jeg har jo ikke lappen, jeg har jo aldri øvelseskjørt i hele mitt liv. Begynner å bli på tide. Bra, det gikk bra med deg da, men jeg skjønner at det er pinlig. Skjønner at det er flaut. I 7. klasse skulle jeg ta av meg genseren, men så tok jeg av meg genseren og t-skjorta. Så sa læreren, bare kle på deg du, så begynner vi. Og da ble jeg flau. Ja, det er sånn der, hvis man skal til legen for eksempel, så skulle jeg sjekke ryggen min, for jeg har hatt masse problemer med nakken og sånn. Og da kunne jeg fint ha liksom sånn tatt av meg alt og stått der naken, og så bare sånn, bare, du trenger ikke ta deg alt, altså. Så blir man, nei. Så jævlig pinlig. Var oppe sent. Mamma og pappa skulle legge seg i overetasjen. Taket beveger seg. Eww! Tisset meg ut i senga til venninna mi gjennom 2 overmadrasser. Jeg var 19. Oi. Ja, ja. Sånn kan skje. Det er ikke alt man kan styre her i verden. Skulle arve telefon til pappa. Fant runkevideoer. Nei! Jeg hadde vært ødelagt for livet om det hadde skjedd meg. Åh, Gud. En gang under akten med eksen, presterte han å kalle meg for hissen, kallenavnet jeg fikk fra en funksjonshemmet beboer på jobb. Jeg måtte bare gi opp. Oh my god, så jævlig uattraktivt. Altså, jeg hadde ledd det. Åh, fy faen, jeg hadde begynt å le så jævlig. Gikk rett i et skap mens jeg har øyekontakt med en jeg likte. Jeg kom under julemiddagen i fjor. Vibrator som styrtes av typen. Ok, hva? For det første, hvem har en vibrator i trusa under en julemiddag? Med hele familien? Oh my god, dere er syke i huet. Elsker det! Men det var videoen, dere. Tusen hjertelig takk for at dere fulgte med og så på denne her. Gjerne kommenter i kommentarfeltet hva slags type videoer dere vil se fra meg fremover. Jeg håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Trykk på bjella så dere får med dere hver eneste gang jeg legger ut en video. Så snakkes vi i neste video. Ha det!